Opposisjonen er ikke betalt for å svartmale, men posisjonen er heller ikke betalt for å skjønnmale og dekke over, så justisministeren kan komme tilbake og få noen reprise på noen av spørsmålene, for her er det grunnlag for å stille flere spørsmål. I Aftenposten i dag så vises det til at en sterkt overbelastet operasjonsledelse måtte ivareta krisestabens oppgaver den første tiden. Det blir opp til 22. juli-kommisjonen å klargjøre, men antydningene til at manglende operasjonskapasitet var der, det visste vi fra før. Derfor stilte jeg i høringen med statsråden spørsmål om antall operativt tilgjengelig på vakt på Sentrum politistasjon en fredag ettermiddag. Da svarte statsråden at bemanning, det er det opp til 22. juli-kommisjonen å vurdere. Når det stilles spørsmål om bemanning i landets øvrige politidistrikt, da svarer statsråden at det er den enkelte politimesters jobb å vurdere. Og stiller man spørsmål om hva som eventuelt da kan gjøres for at disse politimesterne skal få gjort en bedre jobb, da viser det seg til at det må Politidirektoratet gjøre. Og i mellomtiden så blir det altså færre politifolk per innbygger. Og de siste 7 årene har vi derfor fått et mer utrygt samfunn. Nå håper jeg at statsråden, uten å komme med en lekse om opptaket til Politihøgskolen for 10 år siden, ramse opp effekten av en mulig politireform i fremtiden, eller et IKT-prosjekt, kan si hva som er hennes ansvar. Hva slags politidekning er ambisjonsnivå til statsråden å få til i 2012 og 2013, sånn at vi ikke kommer enda mer på etterskudd i forhold til de felles målene som Stortinget har satt, og som var grunnlaget også for det forrige spørsmålet. Statsråd Grete Faremo. Ja, når det gjelder ressursene til politiet, så er vi opptatt av dette, tror jeg, uansett hvor vi sitter både i regjering og storting. Og hvordan både prioriteringene er og hvilke ressurser som er allokert for dette formålet, fremgår på en god måte i budsjettproposisjon nummer 1 og tilhørende innstilling. Og så er det jo Politidirektoratet som tildeler penger til de enkelte distriktene, og da etter også en ressursfordelingsmodell som er kjent. Oppgavene kan variere, og det vil være de ulike politimestrene som også vurderer hvordan ressursene best kan brukes, men likevel innenfor rammen av de prioriteringene som beskrives i skriv både fra direktorat og departement, i tillegg til det som er gjort fra regjering og storting. Og dette systemet tror jeg representanten Oktay Dahl også er godt kjent med. Utfordringene kan også være ulike i tid og geografi, så noe midler vil det alltid være satt av for å kunne løse spesielle utfordringer som måtte komme i enkeltdistrikter, noe som også har vært høyst aktuelt fjoråret, og da for større deler av justissektoren, ikke bare for politiet. Så her ligger det også selvsagt et spesielt ansvar både for politisk ledelse og direktoratsledelsen for å møte disse utfordringene på en best mulig måte om de oppstår, og når de oppstår. Oktay Dahl til oppfølging. Ja, systemet for ressurstildeling, det er Høyre godt kjent med. Det er jo derfor enda mer rart at partikollegaer heldigvis varsler mer penger til Follo politidistrikt, som da er et stikk i strid med det statsråden sier er på en måte systemet for å tildele. Men da kunne det vært gøy å vite hvor mange penger man har tenkt å gi til Follo, eventuelt hva de andre politidistriktene vil få ekstra, siden man da erkjenner for Follos del at her sliter man, men det er andre politidistrikter som kanskje sliter enda mer. Jeg har lyst til å gjenta spørsmålet. Vi er kjent med budsjettvedtakene i Stortinget. De har vi vært med på og har stemt mot og for. Det jeg stilte spørsmål om, hva slags ambisjon har statsråden for politidekningen i løpet av 2012? Hva er det i budsjettet som ligger der nå, som gjør at vi får en høyere, ikke lavere politidekning, som vi har fått gradvis nedbemanning det siste året? Det er det vi får varsler om fra over 20 politidistrikt allerede nå. Og da er spørsmålet innenfor det systemet som statsråden er ansvarlig for, hva er det som gjør at politidekningen kommer til å øke i løpet av 2012, ikke gå ned sånn som varslene gir antydninger på?
Ja, det en utfordring å sikre tilstrekkelig kvalifisert utdannet polititjenestemenn. Det har vi hatt mange diskusjoner om, og vi har også ansatt sivile i etaten for å kunne løse oppgaver. Og det ikke 90-tallets opptak på Politihøgskolen jeg snakker om, det de økte opptakene som har skjedd de siste årene. Follo har hatt oppmerksomhet politisk også i svært mange år, og når de nå har vært blant annet en av pilotene for ny organisering, så det jo gledelig å kunne registrere at vi kan dekke inn noen av de økte utgiftene de har hatt up front på den nye modellen. Det som resultat av godt politisk arbeid også økte ressurser til politiet i 2012, som også kommer Follo til del i dette året.